actually on war. Er det NM i tag wrestling. Og i år så har hirden ingen konkurranse. Vi har et damelag som jeg og Allan Ackles skal kose med etter at turneringen ferdig. Vi har krigsherrene der han ene har vært ute av gamet alt for lenge. Og han andre har jeg slått alt for mange ganger. Og så har vi Recognito. Og så har vi Garm. Som påmeldt helt alene.